alle sammen, det er meg Jenny. Dette her kommer bare til å bli en veldig kjapp og enkel innkjøpsvideo. Så det første butikken jeg var på, det var Big Book. Altså, jeg tok ut av klærne i sted, og så bare heiv det opp igjen, bare for å være litt mer profesjonell. Forresten, dette her er... Da sa jeg at det var sommerklær. Det er i hvert fall klær jeg har tenkt å bruke nå når det er varmt. Den første toppen, den hvite opp, den var sykt pen. Jeg føler det er ganske lite meg å gå med ganske sånn lyse sommerlige klær. Neste topp er den her. Den her var legit sykt pen. Den er sånn off the shoulder og litt cropped. Den neste toppen er egentlig ganske interessant. Det er liksom en body. Det er liksom sånn babyer bruker. It looks like these. Og igjen, denne her er gul because I like the color yellow. Også på Carlings, shock something yellow. Jeg fikk denne her til T-skjorten. Den er sykt kul da, og den er gul. Vet du hva? Jeg har sett på sånne jakker i ganske evig lang tid. Og jeg synes de er dritkule. Det er til og med lomme på magen. Like, oh my god. Det er en vårejakke. Den koster 600 kroner, men jeg tror den er på sånn 30%. Og hvis du, noen gjør matte... Jeg kunne gjort matte og funnet ut hvor mye det koster. Men det gidder jeg ikke, fordi at jeg strikker det i matte. Og så fikk jeg denne Nike-capsen her, mamma, ganske nylig også. Herregud, jeg er sinnssykt trøtt. Jeg har ikke så veldig mye energi i dag, fordi jeg var på skolen, jeg var på lagunen, og jeg spiste marshmallows. Og å spise marshmallows, det er en sykt voldsom ting. Det er liksom, det skulle vært en sport. I går så klarte jeg å slå kneet mitt, sånn at jeg fikk et blåmerke, og rett etter det, eller var det rett før, jeg husker ikke, så klarte jeg å kutte tommelen min på et glass jeg hadde knust et par dager før. Pluss, jeg klarte å lage en ganske stor ripe i iPaden min, som jeg ikke har fått noe som helst riper eller skraper i. Og jeg har hatt den siden 8. klasse, og nå går jeg i 1. klasse på videregående, så... Men ellers så har jeg det ganske bra. Jeg gleder meg egentlig veldig mye til i sommer. Men det blir gøy. Jeg kommer til å bli solbrent. Bare sånn, de dagene det har vært sol i Bergen, så har jeg blitt solbrent på nesen. Jeg tror det vekker noe, men jeg blir solbrent på nesen. Pluss, dette her er en avokadostein som jeg har gjort om til en plante. Og jeg er ganske stolt av hva jeg har gjort. Hvis noen vil ha en tutorial på hvordan jeg gjorde en avokadostein om til en plante, så kan jeg godt lage en video på det. Ok, jeg tror kanskje det er på tide at jeg slutter å bable. Men jeg håper dere likte denne lille innkjøpsvideoen her. Gjerne meld dere frivillig til å rydde opp glassplatene som jeg enda ikke har ryddet opp. Liksom, det ligger dritmange sånne små sånn som det her, og litt større også på gulvet mitt. Og jeg tror jeg tråkket på noe i sted. Jeg har ikke egentlig sjekket, men vi får håpe det gikk fint. Er det her? Tusen takk for at dere gadd å se på denne videoen, hvis dere gadd å se så langt. Ja, ja. Snakkes!